Her er da en liten snutt fra Hekkelfjell i dag. Det skal være ny trimpost, fjelltrimpost her i Askevold Holmedal da, i 8. oktober. Så her ser vi da litt hvordan det ser ut her i fjellet. Vi ser på fjellet i Holmedal da, og så ser vi da ned igjen til Holmedal da, utkjent til ligger her fremme, og så ser vi akkurat ut igjen i Alden, utste ute der, Kaldrasnipen der i midten, framfor Alden da. Og med Moldura her, og Fanafjellet, Svarthamrene. Blæser litt oppå her da, så kan hende bli litt skraping ut av dette her. Jeg har tatt rett ut ifra denne nye smarttelefonen da. Svarthamrene er der midt i bildet nå, og Skålefjell i Stormfjorden ser litt annerledes ut her i fra, da er jeg fra østs, nei sørsida mener jeg. Vi er da utgjennom inn igjen rettere sagt mot Indre Vågefjellet. Jeg tar stig opp litt her, og så ser det blir veldig skraping. Hele partiet er rundt av. Vi er på Portafjell og Vadenova igjen, og inn igjen på Bleien og Øystein der inne. Forskningsengene og Fjetrenipa og Søndre Nordre Kringla der. Hele berget der. Det er noen sånt helt inne der inne og fløy igjen. Noen sånt nok en ny fjelltrimpost. Så ser vi da mot flekket der inne. Så er det jo så solen kommer her og får litt tida på seg. Så. Ja, det var det. Det kan hende å åpne til skrapet. Helt.